Ja, god dag. Alle sammen. Evne i det er synd, og jeg begynner vi, så skulle vi lese et brot ur Første Mosebok, kapittel, først 2 vers og kapittel 2. Det er vers 16 og 16. God Herren gav Adam og sette han. God Herren gav Adam i hetta bo. Du hever løyve et av ødlen trøven i Orsdagaren. Utan av trænen kunnskap om godt og ilt. Av tøy måst du ikke ete. Tan det du eter av tøy, skal du visselig dodge. Og så kapittel 3 fra vers 1 til og vi tødge. Men armeren var sniltare enn öll andre dyr av marskene som god Herren hei gjørst. Han sier i kvinnerne, hei nu god sagt, tid må ångon træ i Orsdagaren ete av. Kvinnan sverre i armen, vi kunne ete av fruktene av trøven i Orsdagaren, best om fruktene av trænen, og i stendet midt i Orsdagaren, om henne sier god, tid må ikke ete av henne, ei helder nema vi henne, tog så dodja tid. Ta seg armen vi kvinnerne, og ikke skulle tid dodja. Men god veit at ta i tid ete av henne, så vil eie tikkare leten opp, så er tid vera som god, og kjenna godt og ilt. Kvinnan sa nu at treet var godt at ete av, at det var eie noen ein lister, og at det var tre som ein måtte innskje seg til å få vite av. Hon tog ta av frukten i atøy og ad. Hon gav eisne mannen sin, og han ad. Ta var eiene og i bauen leten opp, og de rakte vi at de var nærkjen. De seima og tog fikoblød saman og bonde oppfyrir seg. De hørte jo av god i herranon, som gikk i Orsdagaren, ta i dæveren var våren svelder. Og Adam og kona hansara krekva seg fyrir asjon Guds herrans, middelen trøyene i Orsdagaren. Ta røpte god Herren av Adam og sier vi han, hver du? Han sverre jeg hørte til i Orsdagaren. Ta rattes det av tog at jeg var nærkjen, tog krekva jeg er med. Og så tager vi til å lese vers 23 og 24 i samme kapittel. Så kørte god Herren henne ut, altså det var menneskene, ut ur Orsdagaren eten, og sette henne av dorska hjørna som hon var tidsen ur. Han ræk menneskene ut, og estanfor Orsdagaren eten, sette han kerubarnar vi hinner lovande svøre, som venter seg i allar atter at halda vakt iver venom til løfsens tre. Kvært er synd, er spurningen, og hver kommer synden fra, hvor syndar, nær syndar vi, og så framvis. Her er en rikve av spurningen. Det er heller ikke alltid så latt at ta som synd. Ofte er vi misskilt, da vi nevner året synd. Folk sier ofte at det er gammeldags, eller at det er fordømende å ta som synd. At vi, da vi ta som synd, jeg har hatt tid gjør det bedre enn ånder. Og ofte ser man bare vid mennesker og vi ånder, og så sier vi jeg er ikke ring som hon. Eller jeg er ikke verre enn han. Og det er ikke noen meninger om hva det er synd. Jeg kan halda at det er synd, som to sett ikke helder i synd. Og du kan halda at okkur synd som er ikke halda i synd.
Og så kunne vi tjekkes atter og fram om hva det er synd og hva det ikke er synd. Andre sier at før var okkur synd, som ikke er synd langer. Onker helt at det er velst om omstøvnar og om okkur er synd eller ikke synd. Det er sånne spurningar som jeg ofte kommer ut for i tåse folk. Som jeg halda at det er så neilt at tåse om alt, at det er så negativt at tåse om synd. Og det er at vi er syndare, vi er mennesker. Så sier han, ja, men er vi ikke fantastiske skapningar? Vi negger møvleikar, og vi tar møvleikar at kunne avrika negg godt. Hvor kommer du så vi sånn køvande utsøgn? Jeg tykker om vi gjør denne kanning, og spurte alle føringar, hva synd er, så hadde vi finnet nekv imisk svær. Men spurningen er, hvordan kunne vi så vite hva er rett og hva er skarpt? Hva er synd? Hva vender opp og hva vender nyer? Og Jesus spurningen nå. Svære finner vi i året gods. Svære finner vi i Bibelen. Eller i hessen her manualen som skaparen sjálfur hefur givet okkom til hjelp og vedlegging. Og ett skulle vite at Bibelen, hon er aktuell til allar tøyer og i öllum mentanum og i öllum viðskiftum. Det må du ånga det gløyma. Hon er ånga det åtøyar høskan. Og det er her vi i det færa vi okkara spurningum hitje etter hva årgått sier. Hva er synd? Vi hugsa ofta synd, ja, det er samband med brottsverk og mår. Men i årgått, eller Bibelen er alt dømt synd, og vi ikke stender mat vi fullkomleika Guds. Og i Rombraun 3:23, her leser vi at öll hava synda, og taimen fattas stort Guds. Rombraun 3:23. Og dette året stort Guds, det merker alt som hever vi fullfodjajan fullkomleika gjer. Alt som ikke røkker opp til hetta mark, det er synd. Og i hesen er vi alle mennesker. Vi har ikke undantak. Vi leser eisen i Bibelen at synd er lovarbrott. Det kan du slå opp Rombraun 5:13. For jeg tenker døm i her. Og det er godt å bli i Bibelen, så det gjør jeg det. Her leser vi 5:13. Tu synd var i heimen og en loven var, men synd vil ikke tilrokkne her, og ikke lov er. Så er synd er bare lovarbrott, og til eisene lovløse. Det er så ikke du 4 Johannes brev 3:4. Og ikke etter 4 Johannes brev 3:4. Ført han gjør synd, gjør eisene lovbrott, og synd er lovløs. Og vi leser eisene
at synd siløse, og til vi leser eisen om at synd avlyttende mot gode, og andre tankar, andre gjerer eisen synd her. Vi kan ta et døme her i Matteus. Nu har vi dit vært inne om Matteus eisen i 4. parten. Matteus 5. Her et lite brot som skal du finne her, som omtaler. Her leser vi 5 22. Tid av hårst sagt der, du måste ikke drive hår. Men jeg sier til henne at hvert han og hikker av kvinne og hever ho av henne, hever langt drivet hår vi henne i hjertet sin. Her så gjør det hvor kjøtt det at vi kan ha andre tankar og hoksaner, at det eisen synd. Det så gjør det her ut fra åregods. Men så det sin spørning, hver kommer synden fra? Hver kommer denne synden fra? Den første synden, eller frasøgn som vi sier i åregods som synd, det i Isaias kapitel 14. Vi kan slå det opp, Isaias kapitel 14. Og vi leser fra vers 12, Isaias 14. Og leser fra vers 12 til vi 14. Og her leser vi et nei at du falst av himmelen, lysande morgenskjøttene, nei at du varst feldurliggjærer, folka kuar tøyn. Du varst han som sier i hjertet tøynen, jeg skal falle opp til himmels, høgt i skjøtten gods, skal jeg reise hasa det mot, jeg skal sette meg av goda tinga fjallet ytst i Norge. Jeg skal fære opp skuiborgenar, jeg skal gjøre meg hinnom haksta lykan. Jeg hadde det første brot vi leser her, og dette angelen, Lucifer, som omtaler over her. Og som omsett i okkar Bibelen, lysande morgon skjøttene. Og her sørger vi et årsak av hans hukmåe, og syndsynet var han riken ut ur himmelen, og kom at være han som Bibelen kallar djevelen eller Satan. Og første synden som får fram av jøren, var det som jeg leser byrja vi i 1. Mosebok kapittel 3, som var i Orsdagæren og Eden. God nokta i Adam og Eve, at ete av trænen til kunnskap om godt og vilt. Men de var god i avløyen og åt av trænen, som de må være nokta. Og såleis livet de syndere. Og såleis blir vi alle syndere. Og vi sitter i Rombraun kapittel 5 og vers 12. Som til synden kom inn i heimen vi ein menneske. Og degen vi syndene og degen såleis strongt i jøgnen til alle menneske. Til alle synda. Altså alle menneske, alle sanns. Og til alle tøyer født syndere. Vi synder til vi syndere. Men hva fylgjer hever så synden? Synden hever nekva fylgjer. For det første, da okkara første foreldre synda, så var det vær og vi at det var nætjen, og det rønte å fjæla seg for god, og det rønte å gøyma seg for god.
Tog eget her var opplaten, og de så hva for støvet de var jo i for god. Og for det neste det straffsyndarinnar. Hetta at Adam og Eva døye, og i samme løte de synda av. De døye ein andalian deia. Det vil si at de var skilt fra gode, og de var bannløst fra nærvær gods. Ja, god kunne ikke ha det å gjøre. Det var ikke samskift. Det var borte fra god. Og så var det eisen undergiven hin likamlige deia. Selv om det ikke døye likamlige akkurat utløtene, eller beina veien, var likamt her dømt at dødja enn det. Og syndiga natur Adams, hon iverført til alle mennesker, til alla manna attena. Og ein og hver som fødder av syndig og foreldre, fødder som syndar. Det ikke undantag. Og vi øll født syndar, eisne øll andalega deg, og øll dømt til eisne eina fra dødja likamliga. Og vi kunne i hese sambandet lese saman Rombrev kapittel 5 og fra vers 12. Vi leser fra vers 12 og til vi 18. Rombrev 5:12. Som tog synden kom inn i heimen vi ein og menneska, og deien vi syndene, og deien såleis strongt i jøknen til alle mennesker, til tog alle synda. Tog synd var i heimen, og en loven var, men synd vil ikke tilråkne her, ikke lov er. Tog rådde deien fra Adam til Moses, eisen i heimen, og ikke høtte synda, vi brått i Adams lyk, som 4 mynd hansara, og i koma skuld. Men ikke så vi nøye gavene som vi fattelen. Tog døye hinne mongo vi fattle hins eina, så mengan meir nøye gods, og gavan kom i overflå til hinne mongo vi nøye hins eina mans, Jesu Kristus. Og vi gavene ikke som vær, ta i hin eine syndai. Til domeren kom vi ein einstøkken, og vær til fordøming, men nøye gavan vær ut av mongon fødlån til rattforskjøring. Rådde deien at du fyrer fall hins eina, vi hinn eina, så skulle mengan meire teg som få iverflå nøyenar og rattvises gavnar rå i løyvenon vi hinn eina, Jesus Krist. Eins og tog vi fallige, eins fordøminger kom i alle mennesker, så eisen vi rattvise eins rattforskjøring livsins komen iver all mennesker. Så synd menneskans førde bann iver allanskapning. Eisne jorden. Jorden, de løye under averskan av synden. Da leser vi det eisne i Rombraun kapittel 8. Her sender alle skapningene til samans, soffar og hever verster lyka til nu. Dette alt avlegging av synden. Og tårner og tystlar til døms eisen prekfrihet. Og når prekfriheten nevnt i 1. Mosebok, kapittel 3 og vers 14. Så hvis vi slår opp av 1. Mosebok etter, kapittel 3 og vers 14, så leser vi om avleggingene eisen her av syndene. Vi leser fra vers 14 og til og vi 19. Ta seg god Herren vi armen, at du fyrir at du gjør hetta, så skal du være bannaver med alt feie,
og mellom all døyren i marsjen. Av bøkjetøyne skal du skruja, og dust skal du etla, allar lustigar tøynar. Jeg setter futjenskap mellom te og kvinnerne, mellom tutt avkom og hennar avkom. Han skal såre høtte at her, men tu skal høgga han i helen. Vi kvinnerna sier han, jeg skal leta til luja stora trångt. Ta i to være vi bad, vi poino skal to eia bød. Men til mantun skal traten vera, og han skal råa i ut her. Vi Adam sier han, at det fyrir at du lusta i etter tog i kona tun sier, og atst av trenon, og jeg sier du ikke måtte ete av, så skal gjøren være banna fyrir tuna skuld. Vi møye skal du få føye tuna av henne, atlar lustigar tunar. Tørner og tystlar skal hon bæra til her, og urstenar av marskene skulle være føye tun. Og det er ikke nøyet jeg sier at her og det er synden er en verdag. Det er så langt som vi har sjukhus og fangsel og kyrkjegærer. Og det som vi opplever daglige ivergangsavløp, krutsk, og somleis hettar at tar og sjuka og sorg og pyna og deie til alt er en fylkja av synden. Og så heter straff etter løn syndarinnar. Og i Rombraun 6:23 leser vi at lønnen som synden gjør, hva er det for løn? Deg. Rombraun 6:23. Det er god som er kundgjort hettar. Straff syndarinnar til deg. Jeg sier hettar at det merker en andallig deia og en likamlig deg. At akkurat første foreldre til ble kort bort fra gode. Det var en andallig deg. Det var ikke samband. Det var bare ikke til synden var kommet inn i middelen. Og da jeg visste det, at settene så skulle jeg eisne dodja en likamlig deg. Og så lenge som et menneske lever i synd syne, så er det andalige dett. Og den likamlige degen, han ligger så fyrer fram. Og lever man framveis i syndsyne, så er man i en fortapptere støv, og man kommer under henne av deg. At jeg allar er over bannlust, heter det. Man er bannlust fra god. Det er så rævligt å huske seg. Og man kommer å bøta for sine synder og i eldsjån. Hette er det som vi leser i Åpenbaringens kapittel 20, vers 14. I en annen dag. Og man sier at jeg satt og fyrreikam til denne bibeltøyman. Og i Johar 17. parten og 17. og i Jøgne vikna. Da var det tungt at da man leser om dette her, bortkastelse fra gode, fra skaparen, og hettar at tå som eldskjekven, og at tå som fortabelse, eller helvete, som det eisen vil kalla. Men, ta det er en verleik, så vil vi nødt å nevne det, og avvære mennesker mot. Men synden, hon avvirker alle mennesker, som vi er. Hon avvirker okkara anda, hon avvirker okkara sal, og hon avvirker okkara lika. Men så ser jeg hentas spurningen. Da er det så dæpert det som jeg er inne i.
nøkker hjelp mot synden? Ja, tog bedre. Og vi kunne ikke smilast. Ja, tog bedre og gledast. Det en hjelp. Men god heilaver. Og ingen synd eller syndare kan komme god nær. Hatt han verleik. Og det bare god som heilaver. Ingen annan. Tog måtte god finne en utvei. God sa at han var bruk for en offer. En som kunde teka straffena fyrir okkon syndar. God sendte son Jesus Kristus inn i heimen som et heilagt offer fyrir okkon syndar. Tog døye Jesus av krossen og fyrir syndar okkar. Og i Hebreabrevn kapitel 9 og vers 23 ta lesa vi utan at blå ver uthelt fast ikkje fyrirgjøving. Hva skulle det til for å få fyrirgjøving? At blå var uthelt. Jesus Kristus har vi gjort okkar ved heimater til god, heimater til okkara skapar. Og frelsan hon fevner om seg tro i økene. Heter vi mennesker ande, sal og lika. Anden blir frelster, og til det som vi kallar ratthusgjøring. Og salen eller sykan til heilavgjøringen. Og lika med til dårdagjøringen. Og til løtet har vi tryggva. At Jesus er deg for sin okkara. Være okkara ande frelster. Vi var ratthus i for god. Det er det som vi kallar ratthusgjøringen. Og Guds heilige ande kommer å byggva og i okk. Og som vi fylgjast vi herran, at jeg har det eisen ur Matteus. Og heter at vi leser år Guds, og vi mennast, eller bonast, saman vi herran. Da vi fylgjast vi innom, og leser hans år, og være avvirskaje av honom. Da det at salen eller sykan kommer å lydjas herran. Og hette det som vi kallar heilagjøring. Og likame, det var frelst, da vi vil være ombrøtt og få et ordre likam. Og det det som vi kallar dårdargjøring. Men så får man ofte hentas forningen, halda vi nægget det opphelt av synda. Ja, den dagen tar vi det bort ur likamn og heima til herran. Tar vi det bort ur likamn og heima til herran. Så får man hentas forningen, ja, men det tryggvande. Hvor sier vi til heimon synda deg? Ja, vi som tryggvande synda, tog ta gamla naturen ui okk. Men vi har finnet en nødja natur, og vi har finnet hele andan som bor ui okk. Til løtna tar vi tro av Jesus. Og hele anden brukar årgods til å vela i okk, ut i dagliga, så vi halda okkom fra synden. Og tog det så områdende at vi leser Guds ord, og vi kjenner Guds ord, så det var en parster av oss, så hele anden kan bruke det. Men hvordan ta i syndig av overst? Eller ta i syndig vi vilja? David, han heter som spurningene. Og David sier i Salme 19 og vers 13, da sier han at hvor værer vi,
hvordan ofte han villest. Så han tankasrykka. Så sier han vi Herren, og fyregjøv meg løgnliv sintermøyner. Og til okkara syndige natura som avvirskar okkur såleis at vi eisen av alvarst kunne synda. Men så leser vi om lyftegods, og i 1. Johannes brev, kapittel 1 og vers 9. 1. Johannes brev, kapittel 1 og vers 9. Og hette til okken ødel. Her leser vi Jotta vi synder okkara, han trofastur og rattvisur, så han fyrirgjur okkon syndenar og rensar okkon for allare órattvis. Men til eier vera en jotta, av ærligen eller heildan hoa. Og David, han sier eisen i Salm 51, han gjør denne synd, han visste alt hva han gjør. Det var vi vilje. Og han nybøkter, og i sannare Iran, etter at han er inne i Batseb, som han ikke har vi å gjøre. Han har gjort denne synd. Og ta sier David vi Herren, i Salm 51. Måte tær tær jeg har synda. Eina måte tær, og tær som antir i egen tøynum har vi gjørst. For at tu skal standa rattviser, ta i tu talar, vera reiner, ta i tu dømer. Tu sarst i fødre miskjer, og i synd vær til i morløyve. Tu elskar jo sannleik innast i hjertan, så lær meg ta visdom og hjerta døypen. Så sier han, rensa meg vi isoppe fra synd, så jeg vil reiner. Tvåa meg, så jeg vil kvitare enn kav. Men fer synden alt jeg vil til. Ta endalige domerne har vært, som vi leser i åpenberingsene. Ta var synden bort. Og vi skulle lese det som stender i åpenberingsene, kapittel 20. Lese bråd her, kapittel 20. Og fra vers 11. Her leser vi at Johannes skriver, jeg sa nu størst kvitt hasete, og han som utusett, for asjon hansara, flytt og gjør og himmel, og sted var ikke funnet dem. Og jeg sa henne deg, stor og små, standa fri haseten, bøker var latnar opp, og andre bog var latnar opp, og det var bok løsens. Hine deie var dømt etter tog, som skriva var i boken etter verskens øynene. Heve gav atter hine deie, som utøy var, og deien og deia rujtje gav i atter hine deie, som utheima var. De var dømt kvart etter verskens øynene. Deien og deia rujtje var kastet i eldsjekven. Hettar hin annar deien, eldsjekven. Om onker ikke fann skriva i bogløsens, var han kastet og i eldsjekven. Ta domerne være, ta synden borte. God har gjort opp vi Satan.
Nu er jeg kommet til endan av hese løtene. Og det kan kanskje virke synder så negativt og dapert. At tås om syndene. Men jeg har hukset det såleis at det er som at mala en målning vi en myrskare bakgrund. Og just han myrska bakgrunden er orsøkjen til det ljósa og skytjande at det kommer så vel fram. Ja, synden er myrsk og rævlig. Men akkurat tog var det at Jesus var sendt til okkara. Så at ljóset fra evangelien kunne skytja i jøknen og skytja i hjørsten okkara. Anna Korintbrev 4:6 tog god som bei at ljós skulle skuina fram ur myrskre tann og hever lætet til å skuina i hjørsten okkara for at kunnskapen om Torgods og i asjon Jesu Kristus skulle lysa fram. Åpenbaringen 1:5 Han som elskar okkom og hever løst okkom fra synden okkar. Du som har hørt meg i det, og ivast om Josef fra evangelien og skuiner til hjärsta. Trygg og hitt sanna Josef, som er Jesus Kristus, som kan frelsa til og bjarga til fra allar synd og i Jesu løt. Amen. Vi skulle bia. Fægir, vi kommer fram for Asjantun og Jesu navne, og vi takkar der for ditt år. Vi takkar der for lærdommene i tunn år. Og vi bia etter at år tutt skal nå inn i hvert anstak hjärsta. Og vi bia etter at om onker ikke kjenner Jesus Kristus som sin frelsere, at vi kommande må trykva Jesus. Og Jesus er navn. Amen.